Hei, hei. Å, Gud, altså. Hei, hei, alle sammen. Ja. Vet dere hva? Nå skal vi ha et lite nummer for de aller minste. Ja. Og nå er jeg veldig spent på om vi klarer å få disse to dokkene her til å våkne. Men da trenger jeg litt grann hjelp av dere, ok? Da teller jeg til tre, og så roper vi på Pyrion, ok? Det her er Pyrion. En, to, tre. Pyrion! Nei, men... Må da kunne rope litt høyere enn det? Ja, ja, det klarer vi. Vi prøver en gang til alle sammen. En, to, tre. Pyrion! Nei! Men så mange damer og herrer det var her, da. Ja, det er publikum, vet du, Pyrion. Kan du være flink ut og ta en sånn liten regle for oss? Det er jo så flink med sånne regler. Ja, ok. Så vet vi det. Ja, det var en fin regel. Jeg tror kanskje vi skal ta vekke peik. Ja. Ja, da gjør vi det. Ok. En, to... Tourette-syndrom. Nei, men da var du jo peik. Tourette-syndrom. Ja, jeg hører du sier det. Jeg har fått Tourette-syndrom. Ja, jeg tror kanskje du misforstår litt, grann, da. Og hvordan er det? Altså, du er jo en dukkende peik. Du kan jo ikke få noe Tourette-syndrom. Nei, så det er du som har fått det da, onkel Anders. Er du sikker på det ikke er Down-syndrom du har fått av peik? Jeg husker ikke helt, jeg. Det husker ikke, da er du sikkert Alzheimer du har fått av, vet du. Ja, og så er du, onkel Anders, ja. Så har jeg også fått narkolepsi. Narkolepsi? Ja, så jeg sovner hvis jeg blir stresset. Ja, da skal ikke jeg ta og stresse deg. Eller så kan det være Kreutzfeldt i Jakobs-syndrom du har fått peik. Det har jeg lest om i en bok, og det betyr kugalskap. La oss tro, er det helt sikkert peik jeg har fått, og det skal ikke vi by oss om. Slutt opp med det turen, det er eneste gang peik, slutt opp. Du, onkel Anders? Ja. Jeg tror jeg har fått Kina-syndrom. Har du lyst til å være på noe gøy? Ja! Har du lyst til å være på et lite eventyr? Nei! Men vi skal jo spille et eventyr! Stress! Selvfølgelig skal vi spille et eventyr, og nå skal vi spille eventyret om Rødhette og ulven. Da vil jeg være ulven. Nei, jeg vil være ulven! Nei, jeg vil være ulven. Nei, jeg vil være ulven! Altid skal du være ulven, nå er det min tur til å være ulven. Jeg skal være ulven! Da vil jeg være Rødhette. Ja. Nei, jeg vil være Rødhette! Og jeg være ulven. I'm a sexy little bitch. Ja, da... Da... Slutt opp en eneste gang, ja. Da begynner vi. Det var en gang Rødhette gikk en liten tur i skogen med kurven sin full av mat for å møte sin syke bestemor. La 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 la, kurven full av mat. Hei. Hei. Jeg er en skitten liten pike. Jeg sier ingenting, jeg. Ja, men altså, da kommer ulven da. Eller så kommer den ikke. Ulver kommer og går litt som de vil. Det er et ganske sært og eget dyr som kan være vanskelig for øye på. Dessuten en utrydningsrute, og det er svært sjelden den kommer når du roper på den. Ja, men selvfølgelig kommer du, og så sier Rødhette. Hi there, Mr. Wolfy Boy. Det er jo helt sant, det er ikke det jeg sier. Det er helt sant. Kan det være litt sånn Tourette-syndrom med meg? Tourette-syndrom! Det er ikke det du sier! Du er Rødhette, er jo redd for ulven! Ulven er jo stor, skummel og mørk og farlig, og Rødhette er jo redd for ulven! Redd? Ja! Det er fullstendig nytt for meg, men da, jeg kan prøve så godt jeg kan. Gjør det, kom igjen! Ja, ikke masse nå da. Blir det fint? Å nei, ulven, ikke ta meg! Ikke ta meg, for jeg er på vei til min syke bestemor, så vær så snill og ikke ta... Jo, ta meg! Ta meg, ta meg! Og så kan du binde meg rundt et tre og slå meg på rumpen! Ja vel! Å nei, ulven, ikke ta meg! Jeg er på vei til min syke moden bestemor, som ligger totalt for oss og slår sengen sin i huset, eller borte med en dør uten lås. Her er mobilnummeren mitt, hvis du ikke vil ha deg. Men slutt på å gå til deg, nå røper jo du alt for mye! Slapp helt av, onkel Anders, jeg har ikke tenkt å nærme meg det grisehuset uansett. Men du skal jo bort og spise bestemora! Æsj! Hva da? Nå synes jeg du har litt vel pervers fantasi, onkel Anders. Spis en bestemora! Nå er det slutt på den tullen her, altså! Nå hopper vi til slutt, nå gikk det mer tull! Ulven, nå har du spist bestemora, og så har du lagt deg i nattkjolen hennes, og så kommer Rødhette, og nå må jeg være litt streng! Ja. Jeg liker når du er litt streng, onkel Anders. Ja, ok, ja, greit, ja,
Ikke noe mer tull nå, nå tar vi det på slutten, sånn som det er. Ok, ja, ok. La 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 la. Hei, bestemor. Hei. Så stort hodet du har fått. Spis meg. Spis meg. Du skal jo det da. Du skal jo det, og sånn er det. Du er kommet til en ulv som ikke er i bruk. Det er ikke sånn at det er helt. Jeg gidder faen ikke være med det. Jeg kan spise meg selv, kanskje. Jeg kan spise meg selv.